Hvordan var løpet? Det var bra. Det var litt uventet å springe I felt. Da har vi siste dama på plass hvert øyeblikk. Marte Kristoffersen. Men det var kjøpartig. Petter. Hei. Hvordan hadde du det oppi deg? Jeg hadde vondt, men... Det var hardt, men det var fint også. Jeg har ikke sprunget før, så jeg fikk høre at det var bratt, og det kan jeg bekrefte at det var det. Så. Men det var heldigvis litt hvile og litt kupert etter, da, litt nedover mot mål, så det gikk det greit. Marte, hvordan var det for deg? Jeg synes det var knallhørt, egentlig. Så jeg hørte jeg var langt bak Kristi nærmere på toppen, men det var bare kjemping. Så fikk jeg kjempehøyt. Even? Keideng? Ja, sånn ble det. Jeg må trene til neste år, så kanskje... Skal vi gni noe mer på det, eller? Hæ? Skal vi gni noe mer inn, eller skal vi la det være med det? Nei, det må han tåle å høre, så... Det bare å gni det inn. Hva blir målet ditt, Vitter? Nei, det blir jo først og fremst å ta seg... ...palen I World Cup Sprint. Ikke verdenscupen. Det målet. Da sier jeg takk for at dere kom til Svartstad, og så ses vi vel på Beitostølen alle sammen. Det gjør vi. Det gjør vi sikkert. Lykke til. Takk.